Ok, da tar vi og definerer standardavvik. Vi på side 124. Definisjon. Definisjon. STD skriver bare avvik. Standardavvik, og vi på side 124 I kompendiet. STD-avvik definert ved. Def ved. Det dere som husker hva den greske bokstaven der var for noe? Dere som husker hvordan den uttales? Sigma. Det det samme som kvadratrotet av variansen. Og her kan vi gjerne skrive sigma. Sånn som dette. Og vi kan også føye på en sånn def her hvis dere vil. For det jo en definisjon det. Så dette her bare en definisjon av standardavvik, så kvadratrot av variansen. Variansen vi blitt enige om et mål for spredning. Hva må da også nødvendigvis standardavviket bli? Et mål på spredning det også. Der det ene bare kvadratrotet av det andre. Så husk den definisjonen der. Nå skal vi ha noen regneregler på side 125. Regneregler. Og nå vi på side 125 I kompendiet. Men før vi gjør det, så kan I slå opp bare, dere trenger ikke gjøre det, på I til kapittel 1. Og I kapittel 1 så definerte vi oss den empiriske variansen, husker dere, som var gitt ved den der, ligning 1,20. Og vi definerte oss også et empirisk standardavvik, som var bare kvadratrota av variansen. Altså kvadratrota av den empiriske variansen. Slik at det vi kan skrive på en halvmatematisk måte her, en halv matematisk måte, det jo at STD-avvik lik kvadratrota av varians. Så det faktum at standardavvik bare kvadratrot av varians, det gjelder på en måte både I kapittel 5 og I kapittel 1. Så på samme måte som at gjennomsnitt, altså generalisering av empirisk gjennomsnitt, på en måte kan vi si forventning E av X, så også generaliseringen av den empiriske variansen, den, hva skal jeg si, diskrete variansen som vi definerte I kapittel her. Når vi ferdig med kapittel 5, så skal vi prøve å sette en oversikt der vi ser analogiene og utvidelsene og sammenhengen mellom kapittel 1 og 5. Men den oversikten vil jeg ikke gjøre før vi ferdig med kapittel 1. Og jeg vil også på en måte materialisere det I form av en øvingsoppgave, der vi skal skrive en tabell og sette, der vi har nesten I hvert fall, alle formlene I kapittel 1, I hvert fall mange, og nesten alle formlene I kapittel 5, og sette dem inn I den ruta de skal være
Og på den måten så får vi en god oversikt, og da ser vi også symmetrien av kapitlene og generaliseringene mellom kapitlene. Ok. Forventning av en konstant. Er dere enige at det stemmer med deres intuisjon at forventning av en konstant, det er konstanten? Så A er lik konstant her da. A er lik konstant. Det kan dere gjerne skrive da, for jeg synes ikke det står. Jo, det står her, la A og B være konstant, da står det helt øverst. Det gjør det faktisk. Helt øverst der ser du, la A og B være konstanta, det står her. Hvis vi så har forventning av en konstant pluss en stokastisk variabel, så her ser dere forskjellen. En liten a, det er konstant, og en stor x, det er en stokastisk variabel. Så la oss skal se om vi greier å få plass til det her. Konstant. Mens dette altså stokastisk variabel. Så legg merke til at vi bruker gjerne små bokstaver for konstanter. Og vi bruker veldig ofte store bokstaver for den stokastiske variabelen. Og det her er det samme som a pluss e av x. Det er når vi har pluss og når vi har gange, så er regelen at når vi har et tall her nå, gange en stokastisk variabel, så kan vi bare sette den utenfor. Altså vi kan bare sette den utenfor sånn faktisk, og får a gange e av x. Og en regel til, ax pluss by, det er da det samme som, og da bruker vi egentlig bare kombinasjoner av reglene ovenfor, men da blir det a gange e av x pluss b gange e av y. Så hvis vi skal ta en liten sånn digresjon for eksempel på en her, så ser vi at e av a pluss x, det er jo samme som e av a pluss e av x. Kjøper dere den? Det står ikke eksplisitt i kompendiet, så dere kan gjerne skrive en sånn pil der, altså, her nå. Jeg tror det er god plass på siden her. Her er det god plass på siden. Så på den her. Kjøper dere den at e av a pluss x er det samme som e av a pluss e av x? Hva er den her da ifølge den aller første regneregelen vi hadde? Stemmer. Det er a, slik som blir sagt i salen. Og da får vi a pluss e av x. Hvis dere har skrevet ned dette, så har dere lyst til å viske ut, for at jeg vil spare litt plass. Er det ok? Nå har vi regnereglene for forventning, og så skal vi se om vi finner samme regnereglene, eller analoge regneregler, for varians.
regneregler. Sånn, og så skriver varians her. Varians, og så her da, ja, forventning. Så de tilsvarende reglene for varians, det er om vi har et konstant tall, hvor stor usikkerhet eller hvor stor spredning er det på et konstant tall? Det er ingen spredning. Det er helt riktig. Det blir null, ble sagt fra salen her, og det er helt rett. Det er ingen spredning av et konstant tall. Et konstant tall er konstant. Det er ingen usikkerhet. Det er ingen spredning. Så spredning er null. Med andre ord, variansen er null. Spredningen til en konstant pluss en stokastisk variabel. Og vi kan gjerne skrive det samme en gang til her, men det blir liksom litt overloaded på tavla, så jeg dropper det. Og nøymer med å bare referere til dette at A er fortsatt en konstant, og X, store X, er en stokastisk variabel. Stokastisk betyr tilfeldig variabel på norsk. Så av og til bruker stokastisk variabel, eller tilfeldig variabel, det er tilfeldig variabel. Og den er da bare det samme som var av x. Og la oss ta en til. Var av a gange x i andre, nei, sånn som dette, det er lik. La oss se på definisjonen av varians. Og det her er definisjonen av varians, dere trenger ikke slå opp på denne. Man ser på denne ligningen. Dette er definisjonen. Du kunne gjerne, som sagt, skrevet def her hvis du ville. Så dette er definisjonen. Legg merke til en ting. I definisjonen så sa vi da at for at disse der avvikene fra snittet skal bli positivt, så tar vi og kvadrerer dem. For at hvis det er negativt avvik, hvis du ligger under snittet, så kan du få et negativt tall, og da kan det ene slå ihjel det andre. Slik at for å unngå den problemet, så kvadrerer vi ting. Altså kvadrerer vi uttrykket slik at vi alltid får positive uttrykk. Slik at legg merke til den toeren der, den her, i definisjonen. Så da skal ting kvadreres. Slik at hvis vi har en konstant her, altså en a her nå, da skal den kvadreres. Og i lys av dette, så burde det ikke være overraskende at det er a i andre ganger var x. Der denne i andre stammer herifra. Det er grunnen til at den andre er her. Og du ser at den tilsvarende i forventning, det er bare a i første, så det er ikke noe sånt. For det at forventning, det er bare på en måte rett frem og ingen kvadrering. Så da blir det bare a. Mens her, her ser vi fra definisjonen at det er noe kvadreringen i bildet. Og når vi da har en konstant foran og skal sette den utenfor, så er prisen vi betaler at vi da må også kvadrere. Så hvis de gjør sånn som det her da, JFR, altså jamfør, betyr det her JFR. Jamfør definisjon. Jamfør definisjon av varians. Så forstår vi dette.
Og hvis vi skal ta forventning eller variansen til et negativ x, så skal jo alt sammen kvadreres. Og hvis vi kladder litt på siden her, hva er minus x ganger minus x? Hva er det? Minus og minus gir pluss, ja, slik at dette blir x i andre. Slik at om det er negativt, det betyr ikke noe i varianssammenheng, fordi at vi kvadrerer. Og derfor så bør heller ikke det komme overraskende på dere at variansen til et negativt tall, det er samme som variansen til tallet selv. På grunn av den kvadreringen her i variansen, kan en varians være negativ? Nei. Kan en varians være null? Hva betyr det? Riktig, det kan det. Varians kan være null. Hva betyr det at en varians er null? Rent geometrisk. Ingen spredning, det er helt rett. Så hvis vi har en graf, sånn som dette her, la oss si bare f av x da, så funksjon av x, og så har vi sånn, og sånn, og sånn, her har vi tre punkt. Hva betyr det? Er noe spredning her? Er noe varians her? I dette tilfellet? Nei, fordi at alle sammen ligger på snittet, hvis dette her er x bar da, eller e av x. For alle punkter ligger på snittet, så det er ingen sånne spredere her, skal jeg si. Alle ligger på snittet. Slik at var x er lik 0. Hva betyr det? Alle punkter ligger på snittet. Alle PKT, alle punkt ligger på forventningen, eller ligger på, det er ikke så bra skrevet da, har samme verdi som, det er mer presist. Alle punkt har samme verdi e av x. Det er den geometriske tolkningen av null varians. Og så skal vi spørre dere et spørsmål. Kan en varians være 1? Et ja eller nei spørsmål. Kan en varians være 1? Ja, det er rett. Kan en varians være større enn 1? Jo, faktisk så kan den det. En varians kan være hva som helst, og vi skal snart vise et eksempel på det. En varians, det eneste begrensningen vi har, er at en varians må være større enn 0. Eller større eller lik 0. Eneste begrensningen vi faktisk har er at den ikke er negativ. Og vi skal straks vise noen eksempel på dette her. Og la oss da gå på side 126. Og ta et økonomisk eksempel på side 126. La meg bare viske ut den her, så vi får litt bedre plass. Jeg tror kanskje vi skal viske ut litt til, for jeg trenger litt mer plass i en oppgave her. Men da skal vi bruke disse regnereglene som vi nå er ferdig med å viske ut, men det har dere i kompendiet. Og da skal vi bruke disse regnereglene her på DNB, som har igjen klassifisert kundene sine.
Og da ser vi, DNB ASA ønsker å gjøre en kredittvurdering av alle selskaper relatert til den maritime sektor i Møre og Romsdal. I den sammenheng deler de selskapet inn i fire grupper, gradert etter hvor god betalingsevne de har. Gruppe 1, som får 1 poeng, er de med dårligst betalingsevne. Og gruppe 4, som får 4 poeng, er de med best betalingsevne. Erfaringstall. Og her ser du at historikk og erfaring er viktig her, og det kan vi bruke i statistikk for å prøve å forutså fremtiden, basert på historikken. Erfaringstall, og vi kan gjerne utheve erfaringstall hvis dere vil. Sett en ring rundt erfaringstall, for det er litt viktig ord. Erfaringstall viser at de relative hyppighetene for de fire kategoriene er som følger. Det er altså 0,14, 0,57, 0,26 og 0,3. Hva tror dere summen av dette her er? Ja, det er 1, det er helt rett. Dette, for dette, og så la oss da nå definere de stokastiske variablene, og det er hensiktsmessig å definere en stokastisk variabel som for eksempel har antall poeng. Skal vi se her, jeg tror vi skal viske ut det her, er vi. Og ta det som et eksempel. Og nå er jeg på side 126. Og da definerer vi en stokastisk variabel som er antall poeng. Ja, på antall poeng. Og da kan vi se også at utfallsrommet omega, det er i dette tilfellet 1, 2, 3 og 4. Er det et diskret eller kontinuerlig utfallsrom omega? Diskret eller kontinuerlig? Diskret, fordi at det er tellbart. Så det her kan vi kanskje føye til hvis vi vil. Her bak, diskret. Diskret, komma, tellbart. Og som sagt da, en fysisk analogi er at diskret er om vi har en stor bøtte med legoklosser. Så det er liksom bare en enkelt legokloss, det er diskret. Så kan vi tømme ut den, og så er det en diskret legokloss. Men hvis vi har en bøtte med vatten, og så ser vi borte fra det faktum at hvis vi går langt nok ned, så er det faktisk atomer og sånn, men la oss glemme det for et øyeblikk. Så har vi bøtte med vatten, så det er på en måte helt sånn glatt og være en kontinuerlig masse. Det er et fysisk, intuitivt bilde for å skille mellom diskret og kontinuerlige variabler. En diskret variabel har bare konkrete, spesifikke, tellbare antall mulige verdier, mens en kontinuerlig variabel har alle mulige verdier. La oss regne ut forventning. Romertall 1, forventning, e av x. Og hva er det her betyr? Hvis du kan tolke dette her, hva betyr e av x? Hvordan vil dere tolke det her nå? Hva er det vi regner på nå? Hva er det vi får som svar? Eller hva det betyr svaret vi får? Ja. Forventet antall poeng blir det sagt i salen. Og det er helt rett. Det er forventet antall poeng, men jeg tror jeg ville sagt litt mer. Det er forventet antall poeng for kundegruppene til DNB. Det har jeg ville spandert på med. Så la oss regne ut da, hva forventet antall poeng er. Det er opp her i definisjon, og nå bruker vi definisjonene. Så er det summe i 1 til n av xi ganger p av x lik xi, og det er lik. Jeg skal skrive det ut en gang nå da, bare for å... Det er x1 ganger p av x lik x1, det blir mye skriving første gangen, men dette her gjør jeg bare en gang, og for det er sunt å sette dette her eksplisitt noen ganger i livet. Pluss x2 ganger p av x lik x2 pluss.
x3 ganger p av x lik x3, pluss den siste x4, p av x lik x4. Er lik. Og hva er x1? Det er ett poeng. Og hva er sannsynligheten, eller også sagt på en annen måte, den relative hyppigheten til at en tilfeldig valgt kunde blant kundemassen til DNB har ett poeng? Jo, veldig godt spørsmål det en sier. Kan vi kalle den her P av X1? Altså han spør om vi kan kalle den her P av bare X1, lille X1, liten X dette. Og svaret på det er ja. Bra spørsmål. Svaret på det er ja. Fordi at vi blir latere og latere og har mer og mer kortnotasjon. Så her bare gjør det for det at vi må se at det her det egentlig betyr, men det er helt rett. Svaret er ja. Vi kan skrive det sånn. Pluss, hva er x2? Skriv gjerne dette. Dette tror jeg ikke står da i kompendiet. Så dette kan hjelpe oss da. Og da ser vi hva blir x2. Den, du ser den hensiktsmessige notasjon for det er 2. Og hva er p av x2? Bra, 0,57 blir det sagt her, og det er helt rett. Pluss x3 som er 3. Og p av x3 er pluss x4 som er 4 gange. Og så setter vi sammen det her og får 2,18. To strek bak og to strek foran. Og her er det kalkisen kommer inn i bildet. Den siste overgangen der, det er kalkisarbeid. Hvor stor vekt har denne her? Har enpoengeren? Eller sitt på en annen oppgave da, som, eller en annen situasjon som... Hvor stor vekt har oppgave 1 på eksamen? 14%, stemmer, 0,14. Hvor stor vekt har oppgave 2 på eksamen? 57. Hvor stor vekt har tredje oppgave på eksamen? 26. Og den siste oppgaven har bare 3%, hvis det har vært eksamen. Men det her har noe med DNB sine kundemasser å gjøre, men det som hovedpoenget her, er dette et vekta eller uvekta gjennomsnitt eller forventning? Er det vekta eller uvekta? Eller sagt på en annen måte, er det lik vekt eller ulik vekt? Så det er selvfølgelig ulik vekt. Ulik vekt. Men det kunne ha vært sånn at det kunne ha vært sånn at dette her var en fjerdedel, altså 0,25, 0,25, 0,25 og 0,25, for summen av det hadde også blitt
1. Så det kunne vært 0,25, 0,25, 0,25, 0,25. Da har vi fått en annen forventning. Men da har det vært lik vekt på hver av oppgavene, eller hver av de gruppene til DNV i dette tilfellet. Ok, da tar jeg det. Jeg trenger tavleplassen atter en gang. La oss nå gjøre akkurat det samme, men får en forventning med et tall og på romertall 2 på side 127 i kompendiet. Og la oss ta e av 39 pluss x. Og da bruker vi regnereglene som vi har lært. Og kanskje vi skal ha dem oppe nå i stedet for tabellen. Så hvis vi har opp regnereglene her nå, og la oss da ta forventningsregnereglene, som de her. Så har vi at forventning av et tall, i dette tilfellet her da, så er dette som er A, det er samme som tallet pluss forventninga. Og her ønsker jeg bare å illustrere at det tallet her har ikke noe med på en måte oppgave å gjøre, det er bare et tall i, tilfeldig tall jeg tok. Så det er litt oppkonstruert tall, jeg er enig i det. Men det er bare for å illustrere regnereglene. Så det har ikke så mye på den der DNB-oppgaven å gjøre egentlig. Men jeg vil bare illustrere litt oppkonstruert eksempel kanskje, de regnereglene som vi har skrevet opp. Så la oss ha det i bakhodet at forventning av en konstant pluss x, det er det samme som konstanten pluss forventning. Og denne her, den har vi jo nettopp regnet ut, og den er 2,18. Og da blir det her 39 pluss 2,18. Og det er det samme som, ja, jeg kan nesten sette to strek under svaret her, men det er altså 41,18. To strek bak. To strek foran. Romertall 3 er av 39 ganger x. Bruker regneregel. Samme som 39 ganger e av x. Som blir 39 ganger 2,18. Ja, og da har jeg ikke regnet det ut faktisk. Jeg kan ta det på kalkis. 39 ganger 2,18. To strek bak og to strek foran. Romertall 4. Variansen til 39. Ingen spredning på en konstant. Så det er 0. Så tar vi variansen. Og dette blir en viktig oppgave, for denne skal vi gjøre mye i oppgave 4. Variansen til x, og da starter vi med å bruke definisjonen til variansen. Vi skal regne ut variansen, og vi da bruker definisjonen. Og den kan vi gjerne prøve å huske i hodet, men hvis du ikke gjør det, så er det lov å bruke kompendiet eller formelsamlinga som kommer ut kanskje før påske, i hvert fall etter påske. Som da blir x i minus e av x
i andre. Varians har noe med i andre å gjøre. Ganger sannsynlighetsfordelingen. Og nå vet vi hva den karen her er. For nå kan vi begynne å sette inn tall. Først formel, enten en definisjon eller en læresetning. Og hva er forventningen her? Ja, kanskje jeg skal ta rød da, for at jeg har rød i kompendiet. Så forventningen er 2,18. Og så kan vi begynne å sette inn her. Så da får vi. Og da tror jeg har lyst til å gå tilbake igjen til oppgaven. Her. Og hva er x1? Det er, nå skriver jeg ikke ut da, så veldig mye her nå, for det blir veldig mye arbeid, men det er veldig sunt at dere gjør det, i hvert fall de 2-3 første gangene, og så kan vi gå fra denne formelen og rett på tall. Så dere slipper den der mellomregningen, som vi gjorde, ja, nå har jeg visket ut. Men det er sunt å gjøre den mellomregningen et par ganger. Men da blir den første x1 er, ja, 1 minus forventninger, som er 2,18. I andre, ganger sannsynligheten for x lik x len, som er 0,14 pluss. Og så, da har vi tatt eneren, altså toeren. x2 er 2 minus 2,18 i andre, ganger 0,57. Pluss 3 minus 2,18 i andre gange 0,26. Pluss fjerde og siste minus snittet som er konstant hele tiden og alltid 2,18. Kvadrert gange 0,03. To strek bak og to strek foran. Da foreslår jeg det at vi fortsetter med dette i morgen, og kom også på øvingene i morgen, så skal jeg være der og hjelpe dere.